morgen, Lau. God morgen. Skal vi hente deg da? Ja, men jeg lurer på... Når William klarer det, så burde jeg klare det. Nei, det er noe gære. Hva er det for noe? Du må dra den stakkespakken helt opp. Den? Andre veien. Nei, det er kaninen. Sånn. Nå kan du starte. Eller er det bensinen? Jep. Skal jeg løpe og hente deg? Ja. Hallo, da har jeg fått morsom med jobben, eller ingenting av det her er vel morsomt, men jeg må ta kloakken, fordi det lukter kloak i hele huset, og det er ikke akkurat deilig å stå opp til hver dag, så da er det bare å putte shit together. Ordentlig drittjobb for å si det sånn, men vi ser hva vi får til. Den hadde i hvert fall definitivt stoppet den bompa der, så da får vi sjekke neste. Så jeg tror vi må ringe en rørlegger i morgen, for der nede skal ikke jeg, altså. Kloak nummer 2. Deilig. For å si det sånn, denne trenger vi ikke å åpne en gang, fordi den er full. Ja, ja. God dag, god dag. God dagen, ja. Stopp, stopp. Ja, lenge siden det nå, da. Men du... Ja, vi har et lite problem. Eller det har vel du egentlig sett for lenge siden. Kloakene våre er tette. Har vi noe pumpe her et sted, egentlig? Nei, det var helt utenfor den gangen. Ja. Nei, det kan være at gresset er for tungt, altså. Nei, det er jo lekkert, for det sitter der masse mutter her. Ja, men det er fordi det er rått det gresset at han ikke greier å kjøre opp fordi det er for tungt. Nei, det er... Viktigste er å forstått det nå. Hello. Hei.
Er du ferdig? Du har gress i hele trynet. Aha, ja. Armer, ja. Nei, vi må se på beina, for det var helt hilarious. Go green. Det er bare for våt på beina. Ja, nå regner det veldig, så jeg tror jeg skal gå inn. Jeg er nesten ferdig, men et lite opphold. Det var kittelig ille, eller? Så gjør jeg meg ikke vært for lenge. Mas på deg. Syrefjes. Jeg prøver å være blid. Det regner så fælt. Må jeg si det. Kom igjen da. Og nyser. Den kommer ikke. Det er jævlig. Regn, regn, gå din vei. Sol, sol, kom til meg. Sett ned. Hva er det du gjør, elskling? Den andre gardinen har fått nå. Den veier cirka... Da er det 30 kilo nå. Så... Vi har prøvd å reparere den opp her. Nå har den bøtte med den. Så da trenger vi en snekker. Ellers så trenger vi bare nye fester, som ikke er tre. Ja, jeg driver å spraye parfyme rundt overalt, fordi det har skjedd noe med kloakken. Ja, jeg prøver å reparere med parfyme. Stinker noe helt sykt. Det er det når kloakken oversvømmer. Hva er det for noe? Hallo! Hei! Hei! Jeg ser ingenting, så jeg har på nye briller. Ble du satt ut? Ja. Men du, hva er det du sitter og rydder og streber? Hva jeg driver med? Åh, vil jeg sitte og skrappe på tur på første gang? Hva er viktig som deg som barn? Hjemme hos deg? Hva som er viktig? Ja. Jeg var jo veldig glad i å klatre da, og alt sånn var. Og dyr. Så det husker jeg veldig godt. Jeg klatret jo flaggstenger og på vegger og det jeg kunne klatre i. Klatremus. Klatremus. Ja, det synes jeg var ganske gøy. Det husker jeg godt. Ja. Når jeg løp rundt og fant gressopper og sommerfugler og koset med dyr og sånn. Hva synes jeg er viktig for våre barn jeg på? Nå som de begynner å bli store, det rydder jo et alt. Ja, jeg synes det er veldig viktig at de er mye ute og får utfolde seg og nærkontakt med dyr og natur. Og koser seg. En egenskap som er viktig for de som du skulle ønske at du fikk som barna. Dele. Fikk. Dele. Perfekt. Deling er viktig. Men nå ringer faktisk barna på, så da enda en tror jeg vi sier takk for i dag. Ja, takk for i dag. Ses i morgen.